ขอบคุณเลยครับKjære alle sammen, jeg har gleden av å ta imot denne prisen på vegne av alle disse fantastiske menneskene. Men æren skal jeg først og fremst gi til en av de mest engasjerte og rauseste menneskene og kunnskapsrike menneskene jeg vet om, kjære Svein Tindberg. Tusen takk skal du ha. Neste uke fyller jeg 65. Jeg veldig glad for at Teddy-juryen har funnet ut at dette året for å gi meg prisen for beste ungdomsforestilling, før jeg pensjonist. Nå det snart bare teater, konsertsalen og kirken igjen, der levende mennesker møter levende mennesker på en sann måte. Det å være levende menneske, sanne menneskelige møter innebærer også muligheten for å feile. Og jeg tror aldri vi kommer noen vei hvis vi ikke tør å stikke hodet fram og møte muligheten for å feile. Men det jo veldig deilig å stå her når vi ikke feiler. Først og fremst vil jeg takke deg, Erik. Det stort å få være på et teater hvor ideer som dette her tas imot så varmt fra første øyeblikk. Det ingen selvfølge at vi står her. Det du har gitt hovedscenen til en gjeng som dere ser bortover her, hvor det veldig få av dem som har vært på en scene før. De fleste har vel ikke vært i teater en gang før. Og du har gitt hovedscenen til en regissør som ikke har noen erfaring som regissør, i hvert fall ikke fra en stor scene. Men med meg, det store med å sette opp, tror jeg, må være nettopp å samle de riktige folkene rundt seg. Som dere ser, så for å ikke risikere at det en mann på 65 års syn på hvordan ungdom egentlig har det, så vi risikerer sånn lærvest med hanekam og sikkerhetsnål i øynbrynet. Det har vi sett nok, så har jeg samlet rundt meg en flokk som alle unge. Nærmest meg har jeg hatt Belinda og Torkel. Når teater fungerer, så det teater, det å samarbeide, det å gi fra seg makt. Det å stole på at noen andre kan noe. Og Torkel, det jo ofte en liten konflikt der mellom scenograf og lysdesigner. Det løste vi greit ved at Torkel gjorde begge deler. Han samarbeidet ypperlig med seg selv. Belinda jo i tillegg til å være helt genial kunstner, også Norges siste idealist. Og det har vært fantastisk å være sammen med deg. I tillegg til det så har vi selvfølgelig hatt et stort team rundt oss. Øystein Skar, som noen av dere kjenner fra High as a Kite, har skrevet musikken. Det blir ikke siste gang, for å si det sånn. Martin og Finn Walter har laget filmene. Det har de også gjort veldig bra. Ved siden av dette har vi også selvfølgelig hatt Line med kostymer og Kristoffer med lyddesign. Vi har hatt sminkører her borte. Vi har selvfølgelig et stort team rundt oss. Og denne gangen vil jeg også nevne Erlend Stamnes, som er vår inspisient, og Gry Espenes som vår sufflør, fordi at sammen har vi klart å bli en slags gruppe, en nær og fin gruppe, og vi kaller oss jo nå selvsagt, det gjør vel alle forestillinger, for en familie. Dette altså utenfor familien, og dette barna til Belinda og meg. Jeg har drømt om det lenge, men jeg fikk altså barn med Belinda! Sist, men ikke minst, så vil jeg selvfølgelig takke de det handler om. De modige ungdommene som står her oppe. Som tør å dele sine veldig personlige historier med oss. Og som gjør at vi, når vi har sett dem, går ut, som jeg sier det rett ut, som bedre mennesker. I tillegg vil jeg si takk til en som har vært med å forme den forestillingen, men som ikke her mer. Det Vetle. Tusen takk til dere alle sammen.